Velkommen til Excellos julekalender, og i dag vil vi dele en liten metode med de som ønsker seg et tips for å bli bra nok til jul. Og denne metoden den heter generatoren. Her får du en litt enkel utgave av den. Ta så forestille deg at du vet at du er bra nok. Det første du kan gjøre er å se for deg hvordan du vil se ut når du vet at du er bra nok. Utforsk det du ser, om det er bevegelse, eller farger, lys, skygge, og tilpass sånn at det du ser er akkurat sånn at det ser helt innertid og bra ut for deg. Og når du er fornøyd med det du ser for deg, så kan du forestille deg hvordan du vil høres ut når du vet at du er bra nok. Hvordan vil stemmen din høres ut? Vil det være lyd? Vil det være stillhet? Hvordan vil tempo være? Tilpass og hør det som høres bra ut for deg, når du vet at du er bra nok. Og når du er fornøyd med det du hører, så kan du kjenne hvordan det skulle være å være den utgaven av deg som vet at du er bra nok. Kjenn på det. Deretter, når du har kjent så lenge som du ønsker, så kan du gi deg et eller annet tegn og ta frem inn om det å klemme sammen noen fingre, eller ta deg selv på armen, et eller annet, som du kan bruke til å påminne deg selv om senere at du er bra nok, både nå og i fremtiden. Riktig god jul!